Men det som stått vi Galatiabrævið, eller hela tiden är att täcka samman som man ger, alltså lära vad som är till att tar vi gängejökten och Galatiabrævið nu som vi ger ett helt år, så är det som att man malar målning, att man ständer och i öttens områden och malar litnar och nuanserna och skuggarna och allt det forskjelliga. Och man glömmer väl först akkurat som att täga några sti attor och hitcha ett heldarmyndene för att sucha på en och hur är relationer och hur passar allt samman och så vidare. En för konstnärer vet hur det är fyrgångsen. Alla vägen från första vers i första kapitlet vidger Paulus heter Hendan trobolagan att det är några människor som älskar som är kommit till tryck vad Jesus Kristus har glätst ut i andra liven som Jesus har uppleva och nått det frälse som de har funnit intill när lovlärare kommer in och börjar att lägga några ting att säga. Det är lovlärare. Lovlärare är det att du tar evangeliet men så lägger du några ting att säga som Gud inte har lagt här. Och ta blod en bira. Och Paulus brukar 4 kapitlar att negla hända seimen fastan. Att det är inte några andra som kan rättvisera ett människa än Jesus Kristus. Han sa att dig av krossen och han sa uppreist är det ena som färgen är nökte vi och som man går till. Vi kunde komma vid så länge om listan och så flott en äurigon och allt det forskjelliga som vi vilja och stanna framför god en dag och säga hick, hur så väl är du? Och han får säga, kände du min son? Och gavst du till det som han gör det och Golgata krossen? Jag går till inte annan för frälse. Och det har vi nält nog så fast hoppas jag nu dessa här vikarna. Annars det blir 4 kapitel så det kommer ni helt nu. Ta i Paulus ända andra kapitel och kommer in i 3 kapitel. Ta i det som han är livet vid att nekla det här fast att det är Jesus plus och inte annat. Men så börjar han ta det här upp som lovläraren blev vi att kasta ut. Ja, men Paulus, är det inte viktigt vi lov? Är det inte viktigt vi att ha regler? Är det inte viktigt att veta vad det är rätt och vad det är skräft? Vad man må och kan man inte må göra i livet och så vidare? Är det inte nejut vi lov? Och alla vägen tjöken 3 och 4 kapitel säger Paulus bojaliga men du kan fortälla den här annan först. Först är det god älskar det. Ja, Paulus säger svikt att vi lov och vi regler. Bojaliga. Först är det att Kristus har sett sin kappa om det. Han har inbattlat det in i sitt navn och hällt det fast om det. Jo. Det är svikt att vi lov och regler. Vart är det god för unga mannamun, unga stattarmun, unga kinsmun av nökron. Vart är det att den älskar ödel människor. Ja, Paulus är ju viktigt och så är så det som Paulus ger i 3 och 4 kapitel är det att lovläraren blev via spridande spårningen men han vill inte färre här till än för än vi får det här nere i hjärsta och följa det är god älskar det. Og han initierar i nøklen listan og reglen og avryken han initierar i at hava et djupt, intimt kærleksforhold vid det. Og til det som vi er midt i nu. Ta så senast henne tøtningen av at Guds kærleks er så mye omfattende at han bryter alle ter kastenar som vi bygger om oss, tar vi gjør mannamun og stattarmun og kinsmun av mennesken. Og Gud bryter alt av det her nyer og sier til det eit. Hvem er? Og der kommer vi så til 4 kapittel. Og derfor er dekka en nok så god part, 11 vers. Da kan lesa Galatiabrævið, 4 kapittel, og fra vers 1 til vi 11. La meg lese 29 vers i 3 kapittel, bare for sammen at ikke det hanker sammen. Men sier at i opprunalige handriten om våre og andre kapitler og andre vers. Det kom inn settene. Men høyre til Kristus til, så er det eisen i avkom og Abrahams arvingar etter lyfte. Men jeg sier det kom,
så langt som arvingen baden, ikke moner av hånden og træle, tog at han herre i ødlen. Nei, han under futjarhalsmannen og hushaldaren inntil til tog som feiren hever avsett. Således var eisen vid til togene vi var bøden, træler under badna lærdomme hemsens. Men ta og i fytling togerne kom, sendte god sånn sånn, føttene av kvinner, føttene under lovene, for at han skulle kjeipa til leis som under lovene våre, så at vi skulle få sånne retten. Og av tog at tid syner og døter, hever god sendt og gjørst og okkar heilige andan, eller andasåner, syns. Han som råpar Abba, fægir. Du så ikke træler langer, men såner, eller døtter. Og du såner eller døtter, du eisende arvenge vi gode. Til at tøyene til ikke kjente god, træler av tid under goden, som av natur, ikke god her. Men nå, for det lars god å kjenne, det som mer kjent av gode. Hvordan kunne tid nå færre atter til en veika og fatega badnalardom som tid atter er nødjon atla et sjæle under. Så endrar vi å si tid halda dier, manager, tøyer og år. Ratter fire at det skal være til ønskes at jeg har møtt med fire dekken. Og det er en signa sitt år. Skulle be sammen. Takk Jesus for Galatiabrævið. Takk for den utroliga bådskap som vi får i som brevene om at til to Jesus, tog versk og Golgata og ikke annet som gjør til affæren teker okken til søgn. Byggir Herre Jesus om at du vil hjelpe okken. Bjerg okken fra å fettle ut og gjøre det her øtta forhold vi til. Kan vi føle at vi omgår det gjør noen egg for at du skal elske okken. Men hjelpe okken kvile ut i fullkomna verset som Jesus har gjort. Og i tersdag for Heilig Ande, hvordan du lette Paulus, at ikke at hoppe på henne våknen som lovlæreren høyde, om at få lister i hva man må og ikke må, men han leier heldig den da. At det er forhold det snur seg om. Et djupt, intimt, innvitt, kærleks forhold. Og i tersdag for denne teksten, som vi leser i det, og til å hjelpe meg at utlegge han, og vi må lære at det ikke best er å være høyre rårsens, men eisende gjerrer tess. Og i Jesus navn. Amen. Og nå er her noen viner som bygger i Bolivien. Og de eier Lucho, og hun eier Lorna. For noen år siden så begynte jeg et Patnaheim, som eisen ble en skole i Bolivien. Og til Patnaheim og skole for heimleis bøtten. Og Lucho og Lorna har sett hvordan hjelpersleisbøten som funnet ut av gøten. Vi har fullkomlig vågnet seg frem til å ha funnet mening i livet. Jeg har funnet vågn for virkelig, å leve virkelig liv. Her er skolen som de begynner av. Det har blivit så mye anerkjender i Bolivien at selv sånne presidenten i Bolivien har vi ikke skole her. Kjente skole. Lucho sier en fra en hending som de var utfyrt. Og det var en kone ur Florida som var kommet til Bolivia etter en badne som han hadde atlet, eller skuldig atlet, fra en ørenbadneim, ikke targa. Og fra London så var det ikke han det sjøl, underskrivet igjen, penninger var golden, og han kom til Bolivia, kom en eventa sitt baden.
Men tar hun kommer til Bolivia, finner hun et hav at hun snutt. Her var ikke badna heim, og her var ikke badna. Og kvinnan fullkomlig fra seg sjølver. Og tjekkar inn i et gistningarhus og veit ikke sinne livande råd. Samtidig i en øren bøye, eller faktisk ut i en bygd, ærestannar i Bolivia, vil en nyfødt, lydel småkjenta funnen under en træg. Nær hendes en negv trafikerer igjen ved. Mamman har lagt den her, og jeg vågner jo om at onker kanskje fyrir at finne henne. Men hun var deiende nær til når jeg først finner fødsel eller omsorgen fra mamma sinne, som åtte et få. Og myndelaggene settes i samband vi Lucho og Lorne, om de kunne teke hese neiers kjento inn av sutt badneheim og røyne jeg få liv i henne atter. Og det finner de finner han inn i badneheimet, det etnei som han får liv i kjenten atter, samtidig høyre Lucho om hese neiers kvinne, som sitter fullkomlige fra seg sjølvare inne i en hotelle i en ørenbøye i Bolivien og høyre søvende om hva det har hendt. Dagen etter at han høyre søvende så køyre Lucio og Lorna til disse finna gistningarhuset, og der spyr jeg henne om hun har haft ahua at atleit hese lytte jentene som har funnet under trænen som sutt bad. Og det forteller henne så han søvende om disse jentene, hvordan hun har funnet, hvordan hun har deian nær, og hvordan det er etnast det få liv og en natt. Det hadde jentene vi. Jentene var innbattlet i et teppe. Og så tar de teppe, eller åpna teppe. Og kvinnan ser disse jentene, og hun fytlest vi karlaika for jentene beina ved. Tar henne trilla nere til egen henne, kinnen henne. Og henne hjärsta fytlest av omsorgen. For jeg sånn prakkfotla noe i føringen. Og så forteller Lucia etter at han får en slik brøyting fram og i likamen til hans mammene, til hans kommende, at mjölken setter til. Jeg var sånn, mjölken setter til. Og han sier, jeg kan ikke sette, jeg vittner jeg etter, men jeg kan ikke som vi lagt noen sette, og det er noe som viser det litt, og liker litt, ber til. At du kan fylle sånn vi omsorgen og kærlighet for en menneske, at det beinleis avvirker til et likam. Og en mamma som får hende mor kærligheten, selv om det er fremmedbaten, det avvirker til at brøstmjølk setter til. Og hun leier seg jentene av sånne brøsten, så hun kunne få til føye og til næring, så kunne gjøre henne livs med. Fantastisk da. At lovlig sjøl var underskrivet hjem, utvidet underskrivet i god tid av myndelagen, og kvinnan får atter til Florida viser jentene, som har funnet nesten deg under en træg i Bolivia. Og vi tar sin heim i en elskende familie i Florida. Nå ligger ikke langer som har hjulpet til spaten. Men nå hever hun, finner jeg ergang til alle de fremmedgjørete som er baden, som vi går for eldre hever. Bådskapet Paulus er til Galatiamenn og til åkken er øyelig greier. Og i som versen som vil jeg lese. Fyrr vår tid hjelpersleiser træder. Nå er tid syner, døter og arvinger. Ikke færre atter til trældom. Til bådskapen.
Før var det hjelpersleise træler, livleis. Nå det siner og døter og arvingar. Hvor leiter ditt atter til det gamla som til det bjerga ifra? Jeg spør noe som Paulus gjever okken i det og edger okken til å lukse om. Da vi var under lov var vi som træler og var bunden og fordømt. Vi tryggva Jesus Kristus vi blivit døter og siner og vi blivit samarvingar Kristus til alt rydgjødom Guds. Ikke færre aktor til tældommen, men njåt frelseslivet som Kristus hever givet her og utvidet her og i kjøkkenom syndeia. Så kom det Galatiabrævið sier, jo, men altså, vi kommet til trygg for Jesus Kristus. Så vi ikke træler langer. Vi bøten. Og så sier Paulus, ok, hvis du får tannveien, så sier han, så langt som det så oppfører deg som andal i bøten, så det ikke mer enn træler. Følger jeg det? Det som teksten her sier. Så langt som det oppfører deg som bøten, som ikke doa, og som sier ikke skilja hva det finner, så det ikke mer enn træler. Det som Paulus sier her på og i første verset, så langt som arvingen i baden, ikke moner og hånden og træle, to at han herre. Jeg vet. Det som Paulus sier i sin versen her. Og det som han sier til at baden var under futjarhals mannen og hushaldaren som syrte fire at ødelåknen var kanaliseret rett og var gømt rett og så negativ, hadde baden ble vakse og kan tega ved arven og gjøre vidt det som tøy lykar. Men så langt som ikke gjør det, har vi ikke kontroll av ødelen som det eier. Og det som Paulus sier, så langt som vi da fører som bøten, som ikke skil heva, så vet vi ikke hva det for eier som vi heva. Det Paulus sier her, bli vaksen. Bli vaksen og få eierne og fire. Hva det som du eier. Hva det for eier som du hører. Eier for. Hva det for rydgjødømme som du gonger inn ui? Så langt som det bare ligger her, og du ikke veist det, og ikke skiler det, gjør det unga mån ut av liv. Og du kan ikke investere det, så god kan signa det. Og for Paulus, eller for vi skulle skilja tøttningen og sannleggene av oss her, så det som Paulus vil forklare hva det som god har gjørst. Og i 4. og 5. verset sier han så les, ta i fytling tøyeren kom. Sende god sånsyn i heimen. Det tar seg om goddomlega Jesus. Føddan av kvinna. Det tar seg om menneskelega Jesus. Fyrir frelse okken. Vi som dyrer bare blå. Det tar seg om deia Jesus. Fytling tøyeren Jeg skal ikke fremme en bibeltøyme i det. Det faktisk en bibeltøyme. Jeg tar som fytling tøyeren Hva det? Fytling tøyeren Det er imenska meninger om det. Jeg vil omsette så leis. Og i tøy avvise tøy som God setter seg fire, sendte han sin sånn. God visste når tøyen var rett, så Jesus kom inn i den heim. Og så det folk der folk som sier, ok, hva var det som jeg kjente heimen ta? Hva var avverst ved tøy? Og anker sier, hva skal være det under romverska rydgjennom, at jeg relativt anker det være så fria litt, tar vi ta som krutsk og i heimen som det var under romvergen. Det var relativt fria litt og i heimen da. Romverger, rådda borgen, det var veldig byggjarer, det var bygd og byggir, slotter, skansar, via kjerve som det bygde var fantastisk, og alle romverger kom og var ikke fantasi av via kjerven, det var tro på det ferast. Men romverger bygde et via, eller ved-kjerve, som gjør det til at det var så utrolig latt og behagelig til å affære folk og handelsfolk affæres fra land til land. Og det var akkurat som et via-kjerve, da vi leser om hvordan Paulus ferreist, som gjør det til at evangeliet spredte så kjøtt ut om det romverska rydtje. Det gjør det nemmere.
Et annet som jeg kjente tøyene og rammer ikke eisen vært her at Middelhavet var utrolig trafikkere av sjårannere. Romverger at har kommet til reie, utrott av sjårannere av ur Middelhavet, som gjør det til at ferdamannaskip og handelsskip nek lattere kunne ferast av sjånen. Og det var jo eisen sjåveges at evangeliet var spredt ut. Kanskje er det her? Åh, hva verst. Og annars griska malet var eisen et fantastiskt mal. Alexander Store, som tok heimen i år 330, og tar det griska rykje. Vi leser omkring at år 333, ta og Alexander hei tidsi alt som kan tekas, sette hans nye, og han græt sånne møte tar til det var ikke mer å teka. Men et av endamalen som Alexander Store hei, var at utspreia greska mentan og det griska malet ut om alle heimen. Og ta romverger, teka reie omlai 134 Krist, og ta bliva den nasjonen som kommer av roa. Så teka det greska mentan og greska malet visser. Det er ikke romverger til latin som det snakka, som høvesmal, grikst leiv. Lyga til år 300 ta i romerska rujje fall etter Krist. Det er det griska malet, griska mentan som blomstrar. Og vi sutja avgående er å tog det enn. Men det griska malet hei så utrolig vekrar nuanser. Og åra forreie i det griska malet var så utrolig nekker ryker enn et andre mal at hele anden og jøkken det som høvenden skriver i Nødjelsamentet, som skriver av grisken, kunde virkelig uttrykke hva det var som Gud ville kommunikere til sitt folk. Det er avverst, eisene, hadde jeg. Men det er alt som til alt, så det bare å si etter. Det som Paulus velger sier, er veldig einfalt. Jesus var født av samme hatt som tid. Han var født under samme kåren som vi. Men han sier enda mål. Bare kjøpe noen leis. Ur trelehalten som vi drar i. Lika mye hver kår og omstøver mennesker er født i. Det er bare en som kan kjøpe noen leis. Og det er sånn Guds. Som ble menneske. Vi tror for eia at dødja og Golgata krosset så vi kunne være leis. Ikke bare leis. Så vi kunne være leis og genge inn i heimet til ferien som siner og som døter og som arvingar av ødlom som hans her. Jeg tror godt stedet det, men Little Gentle Bolivian, hun fikk navnet Grace, eller Maria Grace. Da Maria Grace kom til Florida, da visste hun slett ikke at hun kom inn i en utrolig mykvande familie. Mamman var ena barn, og Maria Grace var enast i arvingen til alt rydgjødømme som familien hei. Fra å være en hjelpersleis jenta som var funnet under en treje, hold deg i Bolivia, blir hun en mykvande, velhavende kvinna som vekser opp i en elskende heime i Florida. Først var han under futterhalsmannen og hushaldaren, for jeg bruker det bibelske malet, som sier fyrir at alt det lovlige som arveren krever, så vi er ved hilde. Men den vaksen, ta kan gjøre ved arven som han vil. Og det er som Paulus sier vi okken i vers 6 og 6. Til dere syner, til dere døder. Til dere finner ikke hele andan og åpenbærer for hvilken arv til det her. Og hva for samfunnet det her er godt. Han sier at vi er som Maria Grace. Vi hjelpersleis, livleis, er vi funnet, vi er bjerga, vi er atlet,
og vi gjør til arvingar Guds og Jesus. Paulus stedfester det her i vers 6, og han sier, du er ikke træler langer, du er sønner, du er støtter, og om du er sønner og om du er støtter, så er du eisen en arvinge. Du har arva alt rydgjødømme Guds. Heste arveren som man tåser om er ikke en avmarskaver, materieller arver. Her er en avgjør, andaliger arver som man tåser om. Og så sier han, en pastor som arven er til at det finnes andas sonarsons, altså hele andan inntikker gjørstå, og vi honom kunne råpa, etter vers 6, Abba, Fægir. Og det som Paulus sier er til at for hvis du får egen oppfyre hver arven er, og at arven er et innelig samfunn av vi god, så er vi bøtten så langt som ikke løyver hele andan fram at åpenbære fyre i okken hva det er for samfunn som vi kommer nå i. Og det er kvitt som der hele anden kom, og et av endamål hele andans er å komme inn i okken for å vise okken arven som vi da finner som bøtten gods. Tid er ikke træner langer, tid er bøtten, tid er syner, tid er røter, tid er arvingar, og hele anden er han som kastar ljus og hettar, og det som er så fantastisk er til at ta over suttja hver arven er. Så for jeg setter meg opptidsen av å si, wow, hikka det eier, hikka det her som jeg eier, hikka det her som jeg eier, og alt rydget som jeg har. Men hva er det som er sendt først? Abba, Fægir. Jeg får ene for at jeg er kommet inn i et samfunn. For Fægiren. Hans åkne har ikke sida immun til å være i en samfunn her i ham. Abba er en arameisk vending. Og det er faktisk et dobbelt ord fra det arameiska og det griska. Abba og Fægir er faktisk samme ord, men Abba hever et nekv inneligere nekv inneligere uiser. Det er nekv vi babba gjør. Men da var ikke vel bruka babba om god. Men det hever vi til å gjøre at det er et familjeforhold som du er kommet i. Han er babba kjent her. God er til babba. Og du kan si Abba, Abba. Og det første som bøten bør si at det bør si et eller annet, er et eller annet, Abba, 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 Abba. Og så blir det. Det var ikke en drøy tilvild. Et eller annet, det er et første uttrykk av en endamal som god hever ved et eller annet menneskebøten som ble født. Abba, Fægir. Og i som versen er ødelt søy enden nevnt. God sendte sin son. Og det finnes jo hele andan at ombæra det samfunnet som vi da finnes vi Fægir og son og hele andan. Vi har ergångt til alle søy endene som syner og som døder. Og akkurat arvor er et goddommeligt samfunn vi akkurat skapar og akkurat frelsar. Jógvan. Ja. Spurningen er, kjenner Maria Grace sin arv? Og hva man Maria Grace for å gjøre i arven nå hun er vaksen? For henne å åkne seg arven, eller for henne å si den fra seg. Og spørningen er det samme til moen. Hvordan vi tar, hvordan vi mer? Kjenner du din arv? Hva for å gjøre vi din arv? Åkner du der han? Eller lever du bare som en småbad, og så ikke vet hva du eier? Og er ikke mer enn et trailer. Det er det som Paulus spyr i teksten. Og tog er det vers 8 som sier, du måst vite hver du erst, for å få egen oppfyr hva du hever.
då brukar Paulus en kontrast i vers 8 og 9. Før var det dette, men nu det dette. Vers 8. Ta tøyene, vi kan lese sagt før, ta det ikke kjente god, tante det under goden, som man tror ikke god det var avhengig av alle sånne avgodene som var fullkomne steindeier. Det var det ikke lov for. Vers 9. Men nå har det lært god å kjenne. Og det som mer til det kjenter av gode. God kjenner ditt navn. Kjenner dine omstøver. Kjenner hvordan du hever det ved det. Han avhåver ut her. Han djupt avhåver ut hvordan du og tøyne hever det. Han djupt avhåver ut tøyne sal, og ut tøyne anda, og ut tøyne liv. Paulus sier, før var tid sæler, nå kjenner tid god. Og så sier han, setter han helt det, vers 9. Hvordan kunne de fære atter til at veika og fateka, badna tvattle, som til det frelst fra? Hadde det ikke selv til at det er noe så bøyt? Nøkker hadde det. Hadde det? Det er også rent logisk om det ikke utrolig bøyt. Vet du hva hender ta vi misser egene av hva vi da finner og begynner at feste egene av alle andre ting. Det er det som vi kaller for utvarstes kristendommer. At vi begynner hitje oss alle ting som utvarstes, og vi får med hva annan etter akkurat avrikon, og hvordan vi ser ut, og hva vi gjør, og ta blir bare lister og lister og lister vi ting etter. Det er det som han sier i vers 12. Til halda der, maner, tøyer og år. Det som man legger den på her er at det ganger sånne kalender som det aldri er viktig. Og det er ikke etter tøy som utvarstes. Hva god har skapt noe inni utviklingen som er så utrolig noe rykere. Utvarstes kristendommer trældommer. Innvarstes kristendommer frælse. Utvarstes kristendommer legger dent på at halda gamla og ovikommande tradisjoner heldre enn at sånn viri og møveleikan og i hver menneske. Utvarstes kristendommer bunden av reglen som skulle haltast heldre enn mennesken som skulle røktast. Utvarstes kristendommer hever til ringa som undergjera heldre enn å gledes om det gåva som undergjera. Utvarstes kristendommer hikker at skjønnligen avrikon heldre enn innare dikten til øre mennesken. Utvarstes kristendommer ser større viri i åknen og aktiviteten heldre enn mennesken som tjener gode og blir avvokst. Hatt det som vi enda i, hvis vi oppfører oss som bøten, og som træler, og ikke trakke inn i å være vaksen. Og Paulus bønner oss i vers 11. Rett og fyrig at jeg skal være til ønskes at jeg har møtt meg for det. Jeg har strust og strevast at prædike evangeliet for det. Jeg var nesten steinar til deres første for jeg har tjatt det. Jeg har steg i disse årene og peika av Kristus og ikke annet. Og jeg er bensje for det at han møyen og det strøye til ønskes. Og så sier han, ikke glem meg hvor du erst. Ikke glem meg hvor du varst. Du varst træler. Ikke glem meg hvor du erst. Du er soner og døtter og arvenge. Ikke vende atter til det som du er bjargaver fra. Du er soner, du er frælser, du er hele andan, du er arvenge. Du er beiles egang til alle tru endene. Vi må si dette atter og atter. Må ikke det. Men hva det der åttende på er at repetera og repetera og repetera. Så det kommer her framfra at det i minnesentret som gjør det at det avvarskar at likhamme.
Og vi sier atter og atter, jeg er ikke trealer, jeg er frelser. Jeg er ikke baden, jeg er vaksen. Jeg er en son, jeg er en døtter, jeg er arvenge. Hele anden er ikke bostøy, men han er ikke mer ægom til alle tro endene. Alt som god eier har skapt, alt hans gjør, alt hans univers er mot. Men jeg er samfunnet ved ham. Vi må si hatt atter og atter. Så det ikke blir sånn nalvaskoende og for hitje etter om husensjåken malet eller ikke, eller biler blir rustet eller ikke. Øtles tingene, ja, jeg vet at det er viktig og alt det der, men en mån til alle henne tingene så burde det være småting. Husk deg om hvis Maria Grace ikke teker vi arvene, men får atter til Bolivien og leier seg under et tre, et dødja. Det er tablet. Men til beter, så gjør det ikke det. Jeg vet, til jeg kjenner henne søve. Og det er Maria Grace, en ung, vøker kvinne. Hun er gift, hun er 2 bød. Hun bor i Texas. Langt som tannåringer setter Maria Grace her 4. At hun var vaksen, så får han at nøyde en stor part av sin arve at bygge badneheim og skola og et helsesenter i Bolivien. Og hette er hon i gang til visende familie og i det. Jeg gjør det. Hun brenner 4 jenter og drønger som er lykke som hon vær kunne få et virlet liv. Kan det få vån et liv og ratten et liv. Maria Grace fikk en nytt heim som småkjente. Hun opplever kærleiken fra elskende foreldre, men hun opplever det som mer er. Hun opplever det som vers 9 sier, er kjenne god, men det som enda mer er å være kjent av god. Og den kærleiken og den kjenslen som god ber til henne, gjør at hun hever ho og brenner for å være atter, at djeva er sin av sunnen arve til ånder som han djeva. Til hun vet hva den eier, hun vet hva hun er, og hun vet hva hun skal gjøre ved det som hun eier. Og tog spyr Paulus, og kunne det. Værst du hva du værst. Værst du hva du eier. Værst du hva du støve er. Værst du er en sonner og en døtter Guds. Værst du er en arvenge som har ægong til alt rydde med Guds. Og et innelig samfunn ved ferien. Og tog spyr Paulus, vil du gjøre noe i takksomme og gjøre til ånder av det som du finner for at ånder kunne hava vån? Vil du låta glede i bådskapen som du har finnet og tidsi ved ånder? Vil du fortelle at han om hvordan du opplever Jesus og din liv ved øren? Det er spørninger som Paulus setter okken og i det. Så kære brødre og søstre, lett dere ikke oppføre dere som bøten, lett dere på vaksen og trakke inn i det som god har til dere. Og om du er til det og du ikke kjenner Jesus som din personlige frelsere, han bjør et her liv og i det. Jesus støyer for til av krossen og ikke annet. Og ikke annet kan frelse det. Og Jesus bjør et her inn i samfunnet vi ser ut det. Og så sier Herre, takk deg for at du døyer av krossen og fyrir meg. Vil du komme og tenke reie min liv og gjøre meg til tøyen, så vil han sier baden. Så be jeg sammen. Takk Herre Jesus for denne bådskapen og i Galatiabrævið. Jeg takk deg for at Paulus ikke løy bebant i dette at hva vi skulle gjøre og ikke gjøre, men ble vi minne noen for jeg vet og hva det er for samfunnet vi er og i ferien. Til han vet er det samfunnet som er grunnet av øtta og iva for å leie til
møye og man møye til vi kommer her til at vi er fullkomlig utbrent. Men han var bedre. Og et samfunn som er bygd av kærleika. Kan vi er fullt godtidsen. Finns jo fulle ægång til alt. Her vil det latt at henne til. Her vil det en glede at henne til. Her vil det frøye at fylltjast vid her. Og vi ber her om at vi som sankommer få egene mer og mer oppfyre. Her som utrolig underfull og stor sammenheng. Amen.